What is that for beef to does? Nein. Bjarte. Du kommer faen meg med en ny historie hver dag. Jeg skal fortelle dere alt. Mormor, de har advokaten som jeg fortalte deg. Fru Evensen, tusen av norske barn fikk livene sine ødelagt, bare fordi de hadde tysk far. Og ikke en sjel snakker om det. Hvorfor interesserer du deg for dette? Det er så lenge siden. Han bestiller den norske regjeringen for retten. Jeg vet ikke om sie immer noch Schlömer heißt. Og wenn sie schon tot ist? In dem Fall wäre das Problem gelöst. Ja, Mira. Det er meg. Har det skjedd noe? Jeg må bli en dag lenger. Hvorfor det? Er det noe galt? Det er jo derfor du aldri snakket om tiden på barnehjemmet, fordi du aldri var der. Frau Mørdal. Was führt Sie nach Deutschland? Guten Abend. Hvorfor teller du meg hva det er? Hvorfor du truffet en gang? During the occupation of Norway by Nazi Germany, many German soldiers and Norwegian women had relationships. Can you tell us a little bit more about your escape? I can't remember. How could you possibly have forgotten this? Mama, vi kommer en advokat hit, og du lyger for ham. I have a copy, and you say you can't remember. I don't understand why this question is so important. Ruhig dich mal. Ich werde nicht zulassen, dass du mein Leben zerstörst. Frau, wie ist sie, oder Arno? Kann ich dir erzählen, Penny? Jeg skjønner ikke hvordan du har holdt ut, Katrine. Ved hjelp av din kjærlighet.